Gå og ta en produksjon og opphold dem. Ja, men jeg ikke klar. God dag, kjære publikum. Mine damer og herrer, her er den store, stygge reven. Nå er det nok. Det er tredje gangen denne uka. Nå holder det. Ja, men jeg gjør det fordi jeg er sulten. Bry meg ikke. Endelig mat. Mamma. Jeg er ikke mamma. Hallo. Hvor skal vi, mamma? Et sted hvor de ikke er så sinte. Kyllingene dine skal hvis noen har prøvd å bite noen av kameratene sine. De prøvde å spise Mikkel. Hvordan skulle jeg? Det hadde ikke skjedd hadde vi vært mer ansvarsfulle. Se, pappa. Han flyr. Kanskje det, men han faller best. Mamma skal knuse trynet til den slemme mannen. Var det bra? Veldig bra. Hallo, alle sammen. Likte dere stykket? Ja, er det noen som kan komme og hente Mikkel? Jeg kan hente den, jeg. Det er ikke noe bryder i det. Så bra da, men oi, se der! Bort alt da!